Mens de høyrebrydde er livredde for at meninger, uttalelser og handlinger skal bli tatt i inntekt for venstrebrydde krefter, er de venstrebrydde enda mer redde for å bli tatt til inntekt for synspunkter som på noen som helst måte kan assosieres med høyresidens ideologiske basis. For de sterkt høyre- og venstrevridde representerer motparten ofte den sanneste form for ondskap. Jo, jeg er enig i at den skal være presis på hva en mener, og at det er viktig å unngå misforståelser. Men jeg er sterkt motstander av at en avstår fra å mene noe forholdsvis klart og entydig, fordi det alltid er en mulighet for å bli misforstått. Nå er som regel sterkt fløyeorienterte svært gode til nettopp å misforstå. Gode til å ta alt som kommer fra en motdebattant i verste mening. Da jeg for en tid tilbake tok del i noen debatter under Nye meninger i Dagsavisen og verdidebatt i Vårt Land, kunne jeg med en viss intellektuell glede slå fast at fløydebattantene stadig la ut diverse fallgruber for sine motstandere, i håp om at de snart skulle avsløre sitt sanne, rasistiske, islamofobe, fremmedfiendtlige jeg, henholdsvis kulturmarxistiske og fedrelandsfiendtlige ståsted. Fløyene har og har alltid hatt et sterkt behov for klare frontlinjer, og har øyensynlig ikke kapasitet, kompetanse og intellektuell redelighet nok til å skjønne at verden ikke er entydig todelt i det gode og det onde, i det rettferdige og urettferdige, i det frelste og ufrelste.